Ja, god dag. Da nummer 22 i butikken, og hva er hovedoppslaget denne gangen, Arne? Det at vi følger opp diskusjonen om supermarkedets fremtid. Den har jo gått ganske het i våres. Først kom Reiler og sa at supermarkedet stod på stupet. Så svarte Sverre Leiro at det var jo bare noe tøv, og nå sier Odd Reitan at det ikke er interessant i hele tatt, fordi at Rema kommer til å vinne, samme hva supermarkedene gjør. Så debatten kommer sikkert til å fortsette, det tror jeg nok. Det gjør den helt sikkert. Og på en måte så har du fortsatt i Norgesgruppen som kom med et utspill i den anledning. Den har det, innkjøpssjefen selv, Øyvind Andersen, han kritisk mot leverandørene. Han sier at nyhetene for få, de for dårlige, og leverandørene følger ikke nok opp. Nytter ikke med et kort reklamestønt for et nytt produkt. Du må stå på, kjøre hardere reklame, og så må produktene være bedre, altså må være større nyheter. Her har leverandørene mye å gjøre. Og så vi selvfølgelig, han har sagt, innom maktutvalget igjen, som jeg liker å kalle det, som heter matkjedeutvalget. Han går jo Brekk ut og sier at det blir et viktig innspill også til den landbruksmeldingen som kommer til våren. Senset legger seg i selen, er tydelig. Ja, han jobber knallhardt med dette her. Dette blir en viktig sak, det blir spennende å se. Jeg tror ikke de greier å holde deadline i november. Vi får nok ikke denne meldingen før neste halvår, tenker jeg. Nei, det har vel Senset indikert også, men vi får nå se da. Få så med dere at i fjor så ble det solgt is og frossende dessert på 1,6 milliarder kroner her i år. Så i, nå, i dette nummeret, så har vi et minnetema om is. Det bør dere lese, for her det mye penger å hente. Så det godt med is i sommeren da. Veldig godt. Da skal vi spise mye iskrem. Alt for godt.